Det er viktig å lese. Det blir vi fortalt hver dag, så det vet vi. Vi vet at man kan være i en god spiral. Hvis du leser en bok du liker, velger du deg kanskje en til. Og vi vet at man kan være i en dårlig spiral. Og i den dårlige spiralen så har man kanskje lest en bok som er for vanskelig eller for kjedelig, og man velger den aktiviteten vekk. Vi i Lesersøkebok, vi jobber for at alle skal få tilgang på gode bøker. Vi mener at de som leser i motvind, de skal få de aller beste bøkene. Som har en spennende historie, som er god å ta på, god å lukte på. Det er da man kanskje kommer seg ut av den dårlige sirkelen og inn i gode lesespiralen. Ingebjørg, du er lærer. Og Eva, du er bibliotekar. Ja, jeg er bibliotekar. Veldig mange tenker at når man jobber som bibliotekar, så bruker man veldig mye av tida si på å lese bøker, godt inntula i pledd med tekoppen og varme tøfler. Men vi som har jobbet i bibliotek, vi vet at det har man absolutt ikke tid til. Og det tror jeg man ikke har som lærer heller. Nei, vi føler oss heldige hvis vi rekker å gå på do mellom timene. Så det å lese bøker, det er en luksus. Og derfor så bruker vi veldig mye tid på å lese og vurdere alle bøker som blir gitt ut på markedet, for å se om det her er bøker som vi med godt hjerte kan gi til de som leser i motvind. Da legger vi den boka inn i en søketjeneste som heter Boksøk. Det er en søketjeneste som du som bibliotekar, eller du som lærer, eller du som forelder, du kan gå inn på boksøk.no og vite at der er det bøker som vi to, eller noen andre på Lesersøkebok, har lest og vurdert at det her er noen bøker for de som sliter med lesing. Ute på skolen så er det sånn at hver 5. skoleelev strever med å lese og skrive. Så det betyr at hvis du har en klasse på 25 elever, så kan det være sånn at 5 av de trenger ekstra hjelp og ekstra tilrettelegging når de skal lese. Og det skal de jo. Og blant den voksne befolkningen så er det sånn at 1/3 trenger en eller annen slags form for tilrettelegging for å skjønne og forstå innholdet i en vanlig tekst. Men hvorfor skal vi egentlig bruke tid på å lese i klasserommet? Jeg synes det finnes mange gode svar på det, men det er et jeg liker spesielt godt, som vi fikk gleden av å høre. Det er en professor som heter Per Thomas Andersen, og han sier liksom ganske tordnende, det er en grunnleggende ferdighet som er viktigere enn alle andre. Evnen til å forstå hvordan et annet menneske har det, det er den aller viktigste grunnleggende ferdigheten. Empati er en forutsetning for demokrati. Og vi i Lesersøkebok, vi vil at det skal være et reelt kulturelt demokrati. Det er jo veldig mange ulike grunner til at en elev leser i motvind. Det kan være dysleksi, det kan være andre lese- og skrivevansker, det kan være at man er svaksynt, kanskje man har konsentrasjonsvansker, kanskje man har ADHD, man har kanskje svekket hørsel. Det kan være at du ikke leser vanlige bokstaver, du leser ulik type symbolspråk. Eller det kan være at du har et annet morsmål. 20% av elevene i Norge, de sliter med lesing og skriving, og trenger ulike former for tilrettelegging for å få med seg innholdet i en vanlig tekst. Alle disse tilretteleggingsformene finner du i boksøk.no. Hvor er det vi begynner når vi skal vurdere bøkene til Boksøk? Vi starter med rett og slett hvordan boka ser ut. Er den for tjukk, så må den vekk. Det skal være overkommelig. Du skal kunne holde en bok og tenke, ja, denne kan jeg klare å lese. Og så ser vi på forsida. Hvem er det den snakker til? Er det en bok som er veldig barnslige tegninger av en liten kattepus, for eksempel, så er det vanskelig for oss å gi den til en ungdom. Ja, for vi er kjempeopptatt av at en elev som leser i motvind på ungdomsskolen ikke skal få tassen. Man har lyst til å møte leseren der hun er, med verdighet.
Mange av bøkene har jo også stempel på forsida hvor det står lettlest, eller nivå 1, eller 2, eller 3. Det står noe om tilrettelegging. Det er veldig vanskelig ofte, for man har ikke lyst til å være den som kommer fra biblioteket og klasser lettlestboka på pulten når de andre sitter og leser Harry Potter. Og så åpner vi jo bøkene da, og så ser vi hvordan kan denne leses. Er det luft nok? Har den kapitler? Har den avsnitt? Et avsnitt gir en liten sånn lovnad om en pause til leseren, sånn at du kan hoppe uti, svømme deg gjennom en del tekst, men så vet du at du kommer til en kant, puster, før du hopper ut i neste avsnitt. Vi er glad i en løs høyremarg, det vil si at det er litt sånn taggete på høyre side. Hvis man har sakte lesehastighet, så må man kanskje ta mange pauser, så husker man ikke helt hvor man var på siden, og da hjelper denne løse høyremargen deg. Vi ser også på bruken av tegn. For eksempel ser vi at bøker som henvender seg til yngre lesere bruker avansert tegnsetting, som for eksempel tankestreker, 3 prikker, semikolon, liten bokstav først i setningen. Det kan være forvirrende for en utrent leser. Mens det som hjelper på lesinga, det er ofte dialog. Det skjer der og da, du er med, det drar leseren inn i handlingen, og så pluss at når setningene settes opp under hverandre, så gir det mer luft på siden. Og så ser vi opp på kontrast. Hva slags bakgrunnsfarge er det på sidene? Vi vil ha tydelig kontrast mellom bakgrunn og tekstfarge. Og så ser vi jo på fontvalget. Og her er det mye kreativitet. Noe som kan være til hinder for de som leser i motvind. Eller i hele den dagboksjangeren hvor den skrifta som skal se ut som den er skrevet for hånd, som ikke følger linja, men går litt over og litt under. Vi har snakket med mange unge lesere som synes det har vært forvirrende og vanskelig. Vi ser etter tydelige fonter der hver bokstav har sitt særpreg. Hvis man bruker mye kursiv, er det ofte vanskelig å skille bokstavene fra hverandre. H ligner mer på K, B ligner på H. Så vi vil ha rene, fine bokstaver. Og så går vi inn i historien og ser på hvor mange karakterer er det vi skal bli kjent med her. Er det 1 eller 2 eller 3, så er det overkommelig. Men i mange av bøkene vi vurderer, så ser vi også at det er en sånn raushet her, ofte hos forfatterne. Liksom alle skal få være med. Jeg nevner hele fotballaget. Fornavn, kallenavn, etternavn og fotballferdigheter. Pluss hobby. Pluss hobby. Og er man benkesliter, så står det jo. Ja. Og så ser vi på hvem er det som forteller historien. Kommer det tydelig nok fram? Leseren må ha tillit til fortelleren, og til at hun vet hvem som forteller. Og så ser vi på om det er veldig mye hopp i tid og rom, som jo er et flott virkemiddel, så lenge det kommer fram hvor man er. Og sånn at man slipper å sitte og lure på, liksom, er dette en drøm, eller er det virkelig, eller har det skjedd, jeg skjønner ikke. Da kan man bli litt sånn sint på teksten og få lyst til å legge den fra seg. Er det mange sammensatte ord etter hverandre? Det kan være vanskelig. Hvilke ord er valgt i teksten? Er det vanlige ordbilder? Eller er det mange uvanlige ord? Hvis det er uvanlige ord, er det viktig at de blir gjentatt mange ganger, for da rekker man å automatisere det ordet, sånn at det går an å lese uten å stoppe. Og så ser vi på hvor langt går det før punktum kommer. Dette handler igjen om lesehastighet. At hvis setningen er kjempelang, så kan man ha glemt hvor den startet når du kommer til slutten. Og så ser vi på konsonanter. Ja. Den er vrien. Konsonantfest er liksom gladordet vårt. Mange konsonanter sammen kan være vanskelig å lese. Det blir litt sånn luggete, sånn som dette ordet. Dundrende. Er det tydelig gode illustrasjoner? Eller er det illustrasjoner som kanskje forteller en helt annen historie enn det teksten forteller? I andre tilfeller så konkurrerer illustrasjonene og teksten om plassen på siden, og leseren blir usikker på om hva hun skal lese først, og mister leseflyten.
Dette var noen av de viktigste kriteriene vi bruker når vi vurderer bøker til boksøk. Vi som formidler bøker, vi må være som den gode gymlæreren. For hvis du har en elev i klassen som sitter i rullestol, så begynner du ikke gymtimen med å si «I dag skal vi alle hoppe høyde». Det første året vi begynte å lese barne- og ungdomsbøker til boksøk, så leste vi 1200 bøker. Og av de 1200 bøkene så var det kun 100 som fikk lov til å komme i boksøk.no. Det vil si at for en utrent leser, så er det veldig lite å velge mellom. Derfor er det kjempeviktig at du som formidler, du som lærer og bibliotekar, kjenner til boksøk, kjenner til det stedet du kan finne de lettleste bøkene som du kan gi til dine elever, til dine lesere. Vi har delt inn boksøk i 6 kategorier. Og du kan søke etter forfatter, titel eller tema. Eller du kan trykke på et av ikonene. Vi har delt inn bøkene etter barn, ungdom og voksne. Og barn er igjen delt inn i småtrinn og mellomtrinn. Her ser du mer informasjon om boka. Og så kan du se om du finner boka på ditt nærmeste folkebibliotek. Vi bruker jo dette bildet å lese i motvind. Alle som har gått i motvind vet at da må man bruke ekstra krefter. Og når du bruker ekstra krefter, så blir det jo sterkere. Om du har disse superkreftene, eller jobber for å få dem, eller kjenner noen som har det, så håper vi at vi møter deg i boksøk.